Takk, president. Det er et viktig tema som blir tatt opp i interpellasjonen, selv om jeg jo er kjent med at statsråden har varslet, og gjentok det nå, at det kommer en egen melding om barn på flukt. Og i den sammenheng så vil det jo bli viktig å gå gjennom det prinsipielle spørsmålet knyttet til dette. Det er litt vanskelig å kommentere interpellasjonen, da den bygger på veldig mange enkelttilfeller, enkeltsaker. Og for oss som jobber med asylsaker, så er det veldig fristende å legge til grunn den versjonen som en blir presentert, men veldig ofte så får vi et annet svar hvis vi får mer opplysninger om saken. Det er ofte utfordringen i denne type debatter, at det kan synes som om det ofte blir begått urett, men når det da går nærmere inn i den drøftingen som utlendingsmyndighetene har gjort, så finner at det faktisk kanskje var en grunn til at vedtaket ble som det ble. Og selv om Høyre ikke er noe varme tilhenger av utlendingsnemnda og det systemet som Stortinget vedtok den gangen ønsket å frata seg selv det politiske ansvaret for de endelige avgjørelsene i en del prinsipielle og viktige asyl- og innvandringssaker, så stoler vi på at de vurderingene som blir gjort faktisk legger til grunn at barns beste skal ivaretas. Og det er jeg fornøyd med, og Høyre fornøyd med, at de endringene som justisministeren redegjorde for har kommet inn. Det bidrar til å styrke barns rettsposisjon, samtidig som vi ser at det i mange saker er vanskelige avgjørelser som må fattes. Det er tvilstilfeller, men vi er av den oppfatning at stort sett så blir dette ivaretatt på en god måte, og stort sett så ser en at hensynet til barns beste blir ivaretatt innenfor det lovverket vi har. Jeg ser frem til den debatten vi skal ha om den nye varslede meldingen. Da kan vi gå dypere inn i mange av disse problemstillingene. Jeg synes det er viktig at Venstre har det sterke engasjementet på disse spørsmålene. Vi behandlet jo nylig også et Dokument 8-forslag fra Venstre, der et av forslagene nettopp var på dette med med barns rettigheter i forhold til asyllovgivningen. Høyre er opptatt av at vi skal ha et regelverk som er stringent, altså det vil si at det faktisk kan etterprøves, at det er et regelverk som ikke i alt for stor grad åpner for skjønn heller, men at det innenfor visse rammer naturligvis må være et slingringsmål som gir rom for menneskelige hensyn. Det er helt åpenbart. Samtidig så er det jo viktig å minne om at familiegjenforening er en veldig stor andel av de som får opphold i Norge. Det blir nesten overrasket når man ser at av de utlendingene som bosetter seg i Norge, så utgjør altså flyktninger og asylsøkere, det er vel under 20%, mens det er familiegjenforening, arbeidsinnvandring og andre grupper som faktisk er den desidert største gruppa. Det kanskje noen bør tenke på litt når vi skal diskutere disse spørsmålene fremover, at veldig mye av det politiske fokuset står rundt de 10-15% flyktninger og asylsøkere som kommer til Norge, mens kanskje litt for lite av fokuset er på hvordan følger vi opp de 80-85% som kommer hit på annet vis. For eksempel arbeidsinnvandrere, deres rettigheter knyttet til språkopplæring og andre ting. Så president, det er en viktig debatt, men det er substansielle forslag og endringer regner med får anledning til å diskutere når stortingsmeldingen blir lagt frem. Takk.